Og det var Katrine Sperre med en nydelig smash som gjorde seg inn like foran baklinja. Det var nepperøring på en toppvolleyspiller. Da er det det hvite bandet på toppen som gjelder i all hovedsak. Så skal det komme en innrømmelse. Spikeren er ikke helt våken. Takket være Heidi fra Toppvolley i Norge, så skal vi komme med spiller nummer 1 på Toppvolley. Hun kommer fra Ellingsøy, Amalie Batte.
Det var service fra Agata Furmanek. Da tar Boremål og Toppvoll i timeout. Stillingen 9-3 til Blindheim. Når det gjelder overtramp på streken under nettet, så gjelder fotplåget som tidligere. Hele fotplåget skal være over. Da er det overtramp. Men dette med hender og sånt, det gjelder ikke lenger. Sånn at det, du kan nærmest rulle deg inn på motstanderen sin banehalvdel hvis du ellers ikke forstyrrer deg. Før så var det håndleddet som gjaldt. Det gjelder ikke lenger. Det var innført for 2 år siden. Men fotbladet, det gjelder som overtramp. Hele fotbladet. Nettberøring, det er kun en hvite linja helt på toppen av nettet. Ellers er det ikke tillatt å bringe nettet ut av sine proporsjoner eller stilling. Da skal det dømmes. Agata Furmanek som fortsatt hamrer inn poeng. Det er 11-3 til Blindheim. Agata server, så hun har skaffet Blindheim 13 av 14 poeng. Da tar Toppvoll i Norge timeout for andre og siste gang. Stillingen 15-3. Hvis dere legger merke til ballen, så er det det vi kaller flakk. Dere ser ballen, han går litt i lufta. Det er ikke tilfeldig. Det er måten treffpunktet blir på handa på ballen som gjør at ballen flakker. Og det er en teknikk som veldig mange volleyballspillere innehar. Jeg innehar det ikke. Agata server fortsatt.
Da stillingen 29 som vi ser til Blindheim. Sett ball til Blindheim. Og det var Amalie Botte fra Toppvoll i Norge og Ellingsøy. Det var set nummer 2 til Blindheim, 25.